Oi, Bas! Nei, det er jo. Jeg er så dårlig på det, jeg vet ikke hvordan jeg skal starte engang. Ja, da har vi kommet oss på... Hei og velkommen til nok en video, og dette her er Anders Solum, og dette er... Hei og velkommen til... Jeg skal kødde meg her, men jeg klarer ikke å lære meg noe, og så bare... Hei og velkommen til nok en video, Anders Solum og jeg, og du ser selvfølgelig på fotballskills. Så er ikke du medlem av denne kanalen enda, så abonner med en eneste gang. Ja. Velkommen, Christian. Ja, men... Hva er det? Ja, er det sånn broren til? Ja, nei, det var det. Swipe opp, eller swipe ned. Ta opp, subscribe og abonner. Ta, trykk på bjella med en eneste gang. Ser det som om jeg har et horn i hodet. Jeg må bare beklage til det der hjemme. Hvis jeg lukter vondt, så er det på grunn av at jeg har på meg samme treningstøy som jeg trente i går. Ja, ikke før korona. Ikke, jo, det tok på. Det er bare å ligge der. Jeg har trengt å vaske noen ting. Jeg har bare gått i bokseren min hele koronatiden. Gått inn i stua. Hvis du også har gått bare i bokseren din, så send inn på anders.freestyle.no. Er du klar for første øvelse? Klar. Eller første rekordforsøk blir det jo. Brasilianske keeperen som spiller på Manchester City. Ja. Ederson, eller Ederson. Han har en rekord. Lengste utspark. Ja. Vet du hvor langt han har skytet? Kan du si hvor lang fotballbanen er? 100 meter, sånn cirka. Da tipper jeg 100 meter. Over hele banen? Over hele banen. Nei, rekorden er 75 meter. Haha, dårlig! Så... 75 meter, jeg går til jobb på 75 meter. Ja. Artig at du skulle teste meg i... I det du er best i på. I kast og utspark. Det var det jeg fikk dårlig score på fotball. Ja. Hva annet kan jeg skylde på? Jo, jeg trente i går, så... Ja. jeg er litt støl fra det. Så hvis du bare adder på litt... hvis jeg skyter, la oss si 50 meter, så må du... Vi bare... Altså, hvis legge til 10%. Hvis du alltid bare adder på... 20 meter. 10 meter, da. 10 meter. 20 meter. 20 meter. Så tror jeg det er fair i forhold til hvor langt det er. Eller ja, okay. Dobler det. Ja. Sier at den var ikke offisiell. Jeg ble forstyrret av de folkene som gikk der. Nå, det første. Hei, Anders tenkte jo 17. forsøk, men jeg tenker egentlig at jeg bare tar det på første. Jeg tror ikke jeg trenger flere forsøk enn det. Det var oppvarming det i stad, da. Oppvarming, småsmaring, som vi sier. Taktikken min er egentlig å bare skyte og ikke tenke så mye. Here we go! Four! Ai! Åh, jeg glemte taktikken. Jeg tenkte mye. Rett og forrett ned. Jeg glemte... Det var scoring da. Jeg glemte at det var lengde og ikke høyde. Ja. Så da, når vi var ferdig, jeg tenkte for mye. Ja. Men, okay. Men det er litt kult å score. Ja. Neste. Så du... nå har vi vært for show. Nå er det for glow. Ja. Nå er det noe det gjelder. Ja. Ah, prøvde på tverra. Ja, den var rett under. Nei, jeg har bommet helt. Jeg har tatt med Ronaldinho-sko.
Det er jo sånn du trikser med og sånn. Ja, det er feil. Jeg har ikke tatt meg utsparkerskoene. Det er det. Det er ikke rart. Dette går dårlig. Ja, jeg ser den. Det er skotøy er veldig viktig. Eller er det ja, vi er litt sånn usikre på hvem som skjøt lengst. Vi får se det når jeg redigerer. Så det kommer egentlig opp nå hvem som gjorde det best på den her. Ja, jeg må bryte inn der. Når jeg satt og redigerte den videoen her, så merket jeg at det var jo fryktelig vanskelig å se hvor langt vi skjøt. Urutinerte meg. Men nå har jeg med meg drona. Skal bort på fotballbanen. Og så skal jeg prøve å gjøre det på nytt og ta mål. Og så tror jeg ikke det går noe bedre i dag. I og med at jeg kjenner det litt i beina. Men vi får se. Du kan jo skrive i kommentarfeltet hvor langt du skyter, og da ikke skriv over 50 meter. Det er ingen av dere som klarer. Bortsett fra deg da. Ja, han er han gode keeperen som sitter og ser på hver gang. Ja. Det er en iraner som har utkast 64 meter. Det er helt, 64? Det er helt sjukt. Det er jo lengre. Det er lengre enn vi er klar å skyte. Er det sant? Ja. Det er helt vanvittig. 64? Ja, jeg tror han har noen sånne gener til noen sånn gammel spydkaster eller noe. Ja, for er han fotballkeeper? Ja, fotballkeeper på Iran. Ali Reza, eller noe sånt, er det han heter. Ja, Ali Reza Beiravan. Kast 64 meter. Ok. Det er drøyt. Så hva skal vi prøve på? Det er litt, skal vi ha litt det samme da? Tre kast hver? Ja. Jeg tror kanskje jeg klarer 25 meter, jeg vet ikke. Jeg tror jeg er på høyde med han fra Iran. Ja, 64. Men, så i dag er vel det rundt 44 da. Oppvarming, det er nå ja. Kanskje sånn. Er det sånn dere varmer opp, keepere? Nei? Ja. Tja. Så er spørsmålet da, om du låser den sånn, Kristian, eller? Jeg klarer ikke det. Altså, det her er jo mine dårligste egenskaper, så du spør jo... Jeg må klare over 20 meter. Det må jeg klare. Ja. Jeg tror vi bare går rett på, jeg. Og 20 meter er da? Der. Det er med de første oransje. Jeg tror ikke dere ser ja, det. Ja, ser jeg kanskje godt her. Men vi ser det her i hvert fall. Jeg er så dårlig på det, jeg vet ikke hvordan jeg skal starte en gang. Det er god tur, det. Det var 20 meter, det. Da fikk jeg vel strekk i armen. Jeg er så dårlig på det her. Kast arm. Jeg er så dårlig til å kaste. Jeg er stabilt på samme sted, da. Kommer siste. Beste her? Jeg tror det var beste til nå. Ja. Publikum ler. 25 meter, cirka. Det er rett og slett flaut. Da er det din tur, Kristian. Ja. Det som er enda flauere er hvis du ikke slår meg. Ja, er det det, altså? Nei, jeg kastet genseren. Klar for å kaste litt bar. Boy! Ah! Ikke nakken! Ja, så var det dette. Teknikk. Ja. Vil du ha det under? Nei, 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 nei. Du har ute, låse ballen her, over skulderen. Ja. Slipp den på vei, la armen gå. Kjæk! Nei, jeg tenker vi bare kjører samme taktikk og kjører, ja, show, ja. Kaster bare langt. Kommer langt, rett og slett. Nei, det er jo juks. Ok. Ja, det var ganske mye lenger. Var det? Ja. Det var ikke... Jeg prøvde ikke. Prøvde ikke? Nei. Det var helt rolig. Jeg skulle liksom le av meg selv. Hvor langt var det? 30 meter kanskje. Hva med det her? Nei! Jeg mistet den! Enkelt tips. Ja. Spytte på ballen. Åh, ikke sant? Ja. Helt annet. Det er derfor jeg kastet så kort. Ei, så da revva! Nei, det var... Åh, får jeg senebetennelse? Det var mye lengre enn meg i hvert fall.
Du har vunnet allerede, men du... Ja, mens jeg har vunnet, så gidder jeg liksom ikke å ta det sånn. Nei, jeg gidder ikke å satse på rekord i dag, kjenner jeg. Nei, ikke... Jeg kjenner at det gjør litt... Ikke 64 meter. Vondt det. Ja, da skal dere få se kasta fra dronevinkel. Jeg har jo hatt med målebånd i dag, så da er det mer nøyaktig mål. Og målt et par punkter på banen, så nå vet jeg sånn cirka hvor langt det er. Og så skal det sies at Christian i går kastet i hvert fall 10 meter lenger enn meg. Så de målene jeg får nå, så kan dere legge til 10 meter, og så har dere hvor langt Christian kastet i går. Sånn cirka, vil jeg tro. For jeg tror ikke jeg kommer til å kaste noe lenger i dag. Ja, og utsparket vi tok i går, så hadde jeg kanskje litt lenger enn Christian. Men ikke sånn kjempemye lenger, men jeg hadde nok litt lengre på et par av de beste. Ja, det ble dessverre ikke verdensrekord i dag. Vi var ikke helt i form, vi har jo ikke trent så mye på det her. Men neste gang så skal vi ta verdensrekordene både i kast og utspark. Føler at vi er innen rekkevidde. Ja, alle verdensrekorder trenger jo øving. Øving, ja. Trening. Ja. Så dere kan ta den prøve dere, så se hvor langt dere klarer å kaste. Hvis dere ikke slår meg, så er det helt greit. De fleste slår ikke meg i å kaste med ball, altså. Men, hvis dere slår meg, så kan vi snakke om det. Ja. Har du sagt til de at målet var litt lenger? Ja, eller sånn? Jeg telte litt feil. Så det kan godt hende vi plusser på 10 meter faktisk. Jeg telte opp etterpå, og det sto på nesten 60 meter. Det var ikke, ja, det var ikke verdensrekord uansett. Altså, selv de beste kan ha en dårlig dag, liksom. Ja. Vi ses i neste video. Ha det! Ha det! Ta vare på hverandre, og husk... Husk å holde avstand. Ja, det har vi glemt i filmen. Ja, men vi er familie, så ja, det er noe annet. Blod, liksom. Nei, men, ja, nei, ja, nesten. Men ja, husk at vi er... Altså, vi er ikke så forskjellige som vi skal ha til, altså.